på pallen tre ganger. To av dem som seire. Ja, han på 242 meter da, for å ta ledelsen. Et fin oppdrift tilbake. Snap på Sato. Ja! Japanske Yukiya Sato, han utfordrer slovenerne og hjemmepublikummet. Pass på å ikke krasje med kula nå. Der, ja. Det vel hans første opp over 240 meter. 242,5. Slår sin egen pers med 5 meter. Se din posisjon, den offensiv. Rett ut over skia. Liksom Reim helt fra start av. Så kommer 2 poeng foran Petter Preutstad på Sato. Ja, da det.